God ettermiddag. Et passasjerfly, trolig av typen Boeing 747, krasjet for få minutter siden rett inn i Verdens handelssenter i New York. 9-11 var jo en helt absurd situasjon. Det var så totalt uvirkelig at vi visste jo knapt nok hva det var vi holdt på med. De færreste hadde jo hørt om Al-Qaida, så når man begynte å snakke om Al-Qaida, vi måtte jo begynne på A, vi måtte jo begynne der seerne var. Altså, vi var ganske uvitende og uvitende om at noe sånt i det hele tatt kunne gå an. Dette er en katastrofe som er av et slikt omfang at det er vanskelig å fatte her borte akkurat i dag. Hva gjør amerikanske myndigheter nå? Amerikanske myndigheter forsøker å forsvare seg mot noe de ikke vet fortsettelsen av. Aldri før hadde nyhetsmediene blitt så skamløst misbrukt. I over 2000 timer har Dagsrevyen i disse årene sendt ut bilder og informasjoner, nyheter, reportasjer og kommentarer. For mange kan det kanskje virke som et flimmer. Ved terrorangrepet på USA den 11. september 2001 ble World Trade Center ramt av to flymaskiner. Men der var tre skyskrabere der styrtet sammen den dag. Og de tre skyskrabere styrtet ikke sammen på grunn av de to flymaskiner. Nils Horrit er kjemiker ved Universitetet i København. Han har gransket støvet etter 11. september-tragedien, og han hevder at den offisielle historien ikke er sann. Ja, hva tenker du når du ser den? Jeg tenker at det er de to tvillingetårne fra World Trade Center, og det der, det er bygning 7. Mm. Og de fleste mennesker tror at World Trade Center bestod av to bygninger. Og det trodde jeg selv. Indtil for 2,5 år siden, så jeg tilfældigvis en video, et tilfælde, af bygning 7 styrte ned. Og det er faktisk den, jeg har her. Jeg ved ikke, om I kan se den. Nu er der ikke noget lyd på. Hvordan i alverden kan bygning 7 styrte ned på den måde her? Hvis man måler hastigheden af det der hjørne, og det kan man gøre uhyre præcist, fordi der står bygninger ved siden af, hvor hurtigt det der hjørne falder ned, så falder det med fritfaldshastighed. Det vil sige, alle bærende elementer i denne her bygning var på det tidspunkt elimineret. Og der var kun to flymaskiner, ikke? Så bygning 7 blev ikke ramt af noget fly, og det styrter sammen sådan her. Og så tænker man altså som videnskabsmand, hvad foregår der her? Der gik flere uger før jeg forstod, at det her var vigtigt. Og siden den dag har jeg ikke haft fri, og der har ikke været nogen vej tilbage. Det er en videnskabelig rapport, som har fået mye opmærksomhed. Ja. Hvad er det, som står i rapporten? Ja, historien med det her videnskabelige arbejde går cirka 2,5 år tilbage. Fordi, og så skal jeg måske lige vise jer noget andet. Ja, det er det søndertårn her. Der er det her cirka det her punkt. Der løber der ud af sydtårnet flydende jern. Og det ved vi, fordi det er rødt. Det er ikke aluminium. Fordi jern smelter ved 1538 grader Celsius. Og temperaturen i en almindelig kontorbrand kan aldrig nogensinde nå op på jerns smeltepunkt. Det kan ikke lade sig gøre. Så alle de der spekulationer, der har været, hypoteser om, at det skulle være jetbrændstoffet fra jetflyene, der skulle have smeltet stålet, er simpelthen forkert. Det kan ikke lade sig gøre. So 9/11 is seen as unique. On this day and this day alone, fire was able to bring steel frame buildings down. So just a priori, one should be very suspicious. So for scientists and people who studied the facts, the official story about the Twin Towers is completely ludicrous, but for the general public, it has seemed plausible. Jet fuel fires, they sound so hot. Jet fuel is just kerosene. As Horrit says, this is simply just the final nail in the coffin. It's not the first evidence. It just is more definitive evidence than they had before. The official story about 9/11 is the original 9/11 conspiracy theory, according to which Osama bin Laden conspired with 19 young Muslims to
defeat the most impressive military defense system in history. So what you're saying is that the administration was involved in the 9/11, but in what way? What did they do? Well, they orchestrated it. So there was a stand down order from the Pentagon that stopped ordinary standard procedures that would have easily intercepted these airliners had they been hijacked. That's a myth too, but just if they had been hijacked, they would have been intercepted within 5 to 10 minutes. So the idea that all those minutes could have gone by without a stand down order is just ludicrous. But you're saying that the hijacking, well, it was a myth, and you've written that. But what do you think happened in those planes? Oh, we don't know. But it wouldn't be hard to find out. You get an investigation, and you get a special prosecutor, and he can immunize people, and they'll talk if that'll keep him from going to jail. So we know how to get the truth. If anybody wanted the truth would be easy enough. What we can do in the 9/11 truth movement is show that the official story is false, and therefore a new investigation is needed. Alle spørsmålene om særlig de to første tårnene, de synes jeg av så gedigen, hva skal jeg si, faglig karakter. Særlig når det gjelder da bygningsstruktur og temperaturer for smeltepunkter og de tingene som man mener at man har sett ned fra kjelleretasjen og hva skal jeg si, det alldeles vanvittige i pannekaketeorien. Hva er det som får to tårn til å falle så raskt? Eksperter må jo forholde seg til det. Så i tillegg til det så er det jo mange andre spørsmål. Men når det gjelder de flyene, og særlig det som Griffith sier da, dette flyet som kjører inn i Pentagon, hvor du har et hull som 12x13 meter eller sånn, og dette flyet som skulle ha braset inn og tvers igjennom flere av disse veggene, det har et vingespenn på 46 meter. Og så sier da de som mener at vi er konspirasjonsteoretikere, ja, men disse vingene foldet seg bakover. Og så sier fysikerne, ja, men det er jo feil. Hvis i det hele tatt dette var en kollisjon, så ville ikke vingene ha foldet seg bakover. Så her igjen har du også så veldig mange fysiske rare ting. Og det er jo masse billedmateriale og så videre. Denne episoden der, den ble brukt til så forferdelig mye, og det så jo ut som om den ble brukt, og at man visste at dette skulle skje, fordi at, så vidt jeg har forstått, så var det bare 2 dager etter i Kongressen at det kom opp dette forslaget med å bevilge 30 millioner milliarder til våpenindustrien, og patriotloven, og hva var det tredje, og krigen i Afghanistan. Og hvis den patriotloven skulle ha blitt laget på de 2 dagene, så må jeg jammen si at de har vært flinke, altså. For den patriotloven, den er så tjukk. Og planleggingen av å gå inn i Afghanistan, det tror jeg er blitt dokumentert at det ble diskutert flere måneder før dette vedtaket ble gjort i Kongressen. Så dette som går tilbake til falsk flaggoperasjoner, at man rett og slett planlegger noe, eller lar noe skje, fordi man har behov for å fatte meget dramatiske beslutninger. Det er jo sånn falsk flaggproblematikk.